Ikke sove nå. Nei, ikke sove nå. Ikke sove. Nei, ikke sove nå. Ikke sove nå. Nei, ikke sove nå. Nei, ikke sove nå. Skal ikke sove nå. Skal ikke sove nå, Otto. Ikke sove nå. Skal ikke sove nå. Nei, ikke sove nå. Nei, ikke sove nå. Vær snill, gutt, får du være oppe lenge. Skal ikke sove da, nei. Ikke sove nå. Har du det bra, Otto? Skal ikke dusje nå.